pigmenter og kobolt. Når vi ser farger, ser vi egentlig lys som beveger seg med forskjellige bølgelengder. For eksempel har rødt de lengste bølgelengdene, mens fiolett har de korteste på skalaen over synlig lys. Når lys treffer et materiale, blir noe av lyset oppslukt av stoffet, mens annet blir sendt tilbake ut i rommet. Det er det som blir sendt tilbake vi ser som farger på gjenstander omkring oss, og i fargestoffer eller pigmenter. Når vi ser en blå flate, er det blå lyset som er sendt tilbake ut i rommet. Men hva er egentlig pigmenter? Det kan være organiske eller uorganiske stoffer vi finner i naturen. Stoffene kan utvinnes fra stein, planter eller enkelte insekter som foredles før de havner på paletten som kunstmaling. For eksempel er den blå koboltfargen, som vi blant annet kjenner fra blåfarbeverket i Modum, utvunnet av ren koboltmalm, blandet med kvartssand og potaske. Den koboltfargen vi finner i Munchs bilder er derimot syntetisk framstilt, som en sammensetning av kobolt og aluminiumoksider. Dette er det første rene kunstnerpigmentet fremstilt av kobolt. Det ble kommersielt tilgjengelig fra starten av 1800, og var mye brukt blant annet av impresjonistene. Pigmentet har en skarp og ren blåfarge, som blir svært intens i gouache og limfarge. I oljemaling blir fargen dypere og mørkere, og kan utnyttes til gjennomskinnelige lasurer.